Kjære alle sammen, velkommen til denne utstillingen vi i dag arrangerer for å legge linjer for en ny norsk billedkunstkultur. Nasjonalmuseet er en av Norges viktigste kulturinstitusjoner. Ingen andre har en tilsvarende betydning når det gjelder å ta vare på, presentere og spre kunnskap om den historiske utviklingen av norsk billedkunst, samtidskunst og forbindelsene mellom norske og internasjonale strømninger. Nasjonalmuseet har kunstverker av uvurderlig verdi. Vår oppgave er å se til at disse blir ivaretatt på best mulig måte, sørge for at publikum får tilgang til dem, og at museets virksomhet er basert på bred og solid faglig kunnskap. Med dette vil jeg ønske dere hjertelig velkommen og erklære utstillingen for åpnet. Greit, da ringer jeg ikke sånn at jeg vet noe. Ha det bra. Ha en god dag. Takk skal du ha. Like morgen. Morning. Morgen. Skjedde det noe i går når jeg var vekke? Direktøren for operan ringte igjen og vil arrangere et møte for neste uke. Og så har jeg noen papirer her som du er nødt til å ta en kikk på. Ja. Ja, jeg skal se på de før lunsj. Møtet mitt med statsministeren, hva tid var det? Skal vi se, det var 9:30 på møterommet. Ok, da er jeg på kontoret med til det. Øver det igjen? Ja, hei Olav. Ja, jeg har bedt min sekretær om å bekrefte at vi kommer, men det har vist gått i glemmeboka. Selvfølgelig kommer Sofie og meg på middagen. Ja, det gjør vi. Ja, greit du. Ha det bra. Jeg er hjemme! Ok. Sjekk litt da. Har dere spist kvelds? Ja. Har dere pust tenner? Nei. Jo. Få se. Lest eventyr? Ja. Ok. Da, jeg legger til. God natt. God natt. Sov godt. Sov godt. Så bra det kommer, middagen står klar. Hvordan var dagen din? Hektisk, som vanlig. Hvordan gikk maten du har i dag? Fantastisk, masse folk og venner, og kjempebra. Maten var herlig. Du, han kjørte, han må vi bare ha til sommerfesten vår. Mm-hmm. Spanske kjøttbollen var helt fantastisk. Jeg får ikke snakke om det nydelige kanapéene. Sa jeg det, Mona, hun kom til ordføren, har invitert oss på lunsjduka. Ja, passer sikkert til. Du snakket med en ny restaurant i byen. Tror til og med det var 4 stjerner. 4 stjerner, ja. Høres ut som Jan Egil og Mona. De har jo alltid vært litt snobbete. Mm. Jeg har hatt en lang dag, så jeg tror jeg tar kvelden. Kommer du å legge deg snart? Jeg har nok arbeid jeg må gjøre ferdig før jeg kan ta kvelden. Godt å litt sånn, du også. Ja, jeg kommer snart. Thank you.
Hva heter frøken? Ja, du kan snart replikken du også. Det virkelig hyggelig å se så mange her I kveld. Jeg håper dere syns maten smakte like godt som jeg syns. Før vi kommer til desserten så tenkte jeg vi skulle ta en runde og se maleriene en siste gang før de blir sendt vekk. Så følg med. Og her den berømte maleren fra Polen, Krzysztof Wieczorek. Legg merke til komposisjonen I disse bildene. Fra det til venstre der det blå. Og disse hodene her. Studer detaljene. Og så kan vi gå videre. Og så den berømte norske malerinne, Monica Miljeteig. Se den blå her, det røde, eller oransje kan vi nesten si, og det grønne bildet. Og så, mine damer og herrer, utstillingens øyensten. Brudeferd I Hardanger. Ikke ta det så tungt, Arne. Utstillingen blir borte bare til over sommeren. I dag tidlig det oppdaget at maleriet Brudeferd I Hardanger, som hundretusenvis har sitt hengende på Nasjonalgalleriet, en kopi. Med oss har vi kulturminister Arne Øverlien. Hva kan du si om denne saken? Jeg naturligvis like oppbrakt som resten av våre landsmenn. Noen kan stjele maleriet helt uforstående. Vet du noe om hvordan dette kan skje? Kan du poste det seg for meg? Ja. Det har vært en innsidig jobb. At hun rett og slett har byttet originalen med en tro kopi bak befolkningens rygg. Tenker jeg at en syk jævel kan stjele det maleriet? Ja, men vet dere ikke noe mer om saken? Skal jeg gjøre det? Akkurat nå det som å lete etter nåler I høystakken. Det kan være hvem som helst, alt fra sikkerhetsvakter til rengjøringspersonell. Jeg har tom arbeid når jeg så dette rammer seg. Jeg på kontoret. Det vanskelig å oppdage denne typen kriminalitet, og mer enn det ønsker jeg ikke å uttale meg før etter politiets pressekonferanse senere I dag. Hvem kan holdes ansvarlig for dette? Alt jeg vil si at jeg personlig skal gjøre mitt ytterste for at den eller de som har gjort denne ugjerningen skal måtte stå til ansvar for det. Takk til deg, Arne Øverlien. Jeg tror jeg kan ønske deg lykke til I letingen på vegne av norske folk. Videre I nyhetene skal vi snakke om været, for nå ser det ut at sommervarmen endelig kommer til Norge. Hjelper deg med noe? Rune Aasen, fra Interpol. Ja, Arne Øverlien, men det vet du vel allerede? Du vet vel kanskje hvorfor jeg her? Ja, noe sier meg at du her I forbindelse med tjuveri av bildet. Kan du fortelle meg hva du gjorde I Sør-Frankrike 6. juni I forfjor? Ja, offisielt så var jeg på kulturkonferanse I Bordeaux. Samtidig så benytter jeg anledningen til å besøke en tidligere kollega meg på vingården hans I Cotra. Sikrer meg et par eksepsjonelt gode flasker rødvin til vinskapet mitt. Men da har ikke du noe imot å gi min navn og nummer til denne tidligere assistenten? Se meg, anklager du meg for noe? Jeg anklager deg ikke for en dritt, men jeg vil at du skal vite at jeg har litt øyne med deg. Thank you.
Vel, Øverlin. Refleksvest. Hørt om det? Du har sett, jeg har kjørt litt medisinsk erfaring. Men det er kuttoksalvar her. Så holder ikke du ut lenge. Det er 15 minutter. Topp. Jeg skal ringe ambulansepersonell. Hvis du forteller meg hvor maleriet befinner seg, hvor du har gjemt det. Hvis ikke, så kom jeg dessverre for sent til ulykkesstedet, og du var død. Hva så du? Tenk på familien min. Skammen. Jeg kan aldri sitte i øynene igjen. Velger helt opp til deg, Arne.